du, Carl. Ja? Skal vi gå over bekken der? Ja. Jeg må finne om jeg kan komme over bekken. Nei. Der kom da, Carl. Ja da. Der kom jeg helt. Du, Carl. Hvor skal vi nå, da? Jeg en crossmajor. Unnskyld meg, folkens. Ha det. Nei. Nå kan du få igjen. Nei!